Hei sann og hopp sann, Mikael her, og velkommen til Challenge Mandag. Dagens video så er det 40 pluss med sniper. Og vi skal... Ja, skal vi se da. Creator class. Challengen her er... Skal vi se, her er class min, ja. En DSR 50 Extended og FMJ og B23 og ja, nok skjer perks og sånn. Så score streaks er her og sånn. Og vi starter bare en bonus Chaos Mouse-bit. Vi satser på at vi kommer inn i en langvarig match. Lang og lang da, men... Og der kan vi få 40 pluss. Egentlig... Jo, jeg skal prøve å ikke bruke så mye... Vent da, vi kan jo faktisk... Ta vekk B23 og så... Setter vi på... Concussion... Ok, vi startet uten at det er søkt match, ok. Det er det som er så fucked med Bo 2, den plutselig bare startet uten at du har søkt. Jeg livet jo i sted, det så jo dere, og så fikk jeg en slott ekstra, ja. Det her livet er bare, faen, liv, helvete. Fail. Men da skal vi sette på en concussion grenade. Skal vi se. Public, great class, challenge, shock charge, ikke concussion, fun match, headquarters. Skal vi se om vi får den her da. SF4 er utvapnet, ja. Da tar vi bare den her. Egentlig så, det har vært veldig mye sånn, nå, der, nå er klasmen. Synes jeg hijacked, sefferen, please, come on bros, 72 minutter allerede, sorry for det, men, ja, åh, jeg er sliten, skal gjøre inn i en video etterpå, skal vi se, så, da gjør vi mange videoer i dag. Når du er i commentary humør, så er det, da er det så artig å holde på. Det er noen, faen, det er noen dager du har ikke lyst på å gjøre noen video eller noe sånn, så da er det egentlig smart å ha noen videoer du kan ha lastet opp fra før. Så, ja, det er egentlig veldig bra. Men, ja, skal jeg, gutta? Og hit da, hvis det er noe hit da. Skal jeg fortsette Minecraft-serien min? Svar ja eller nei. Og så kommer jeg til å legge ut på Facebook i tillegg. Så hvis du ikke har liket Facebooken min, så er det en link i description. Så bare trykk like der. Skal jeg legge ut med Minecraft? Ja eller nei? Skjer at det er en del, ikke bare sånn 5 stykker, men er det en del som sier ja, så legger jeg ut flere. Så hvis det er bare 5, så blir det ikke. Fordi jeg har ikke så mye popularitet på videoene, aktivitet på de videoene. Så det er litt sånn, frem og tilbake, skal jeg gidde, eller... For eksempel, det er kanskje en sånn serie, hvis jeg ikke orsker å spille COD, så kanskje jeg ordner noe Minecraft eller noe sånt der. Så kanskje jeg legger ut noen flere. Det er en sånn in-case-video på en måte, hvis dere skjønner. Så... Men her ble det litt veldig mye konsing, så jeg skal prøve å få til det. Skal vi se, vi går opp her for å... Jeg vet at det er 40 pluss, men det spørs hvor mange jeg får. Får jeg... 35, så tar jeg og legger det ut. Fordi da slipper jeg å begynne på nytt igjen og sånn der da. Så egentlig ikke så lurt å si så mye viktig i sånne videoer, fordi in case må du begynne på nytt igjen. Faen jeg, dø da i en...
Ja, sånn. Nå er de alle døde, gutta. Jeg bare tar opp den her. Skal vi se, sånn. Skal vi se om det er spawnet her. Nei. Ja, ja, det er tre da. Oh my god. Tror du det er vanskelig da? Hæ? Kom igjen der. Skal vi se da. Jeg tror egentlig ikke jeg skal feire å ta Håkon egentlig. Der ja, sit down. Der ja. Skal vi se. Nei, ei, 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 det var close da, at jeg kunne ha fått en lightning strike. Sorry, jeg har vært litt stille, men jeg måtte bare konse for å få til å drepe dem. Skal vi se. Bam. Der. Sånn. Nei, det var ingen der. Hva er det med da? Spåna bak her. Ser ikke sånn ut. Nei. Da kaster vi en granat der. Der. Nei, så så han akkurat hit da. Kaster vi en granat oppi der. Nei, faen. Shock charge, drit. Nei, faen, bak oss. Jeg hater at folk kommer bak oss. Jeg blir lei over det. Jeg blir lei meg. Hvor var det den? Nei, men faen jeg. 12. Ikke bra. Nei, men faen jeg. Jeg skjøter jo den. Hva er det for noe? Hva skal jeg drepe faen, eller? Fuck you. Der ja. Trenger vi ikke å defuse inn da, men eller hva det heter. Kom igjen da, nå kan jeg jukte han. Ja, come on! Alle du, faen. Der ja. Nei, jeg skjøter jo. Oh my god, man. Sånn, ja. Der. Der. Nei, men faen, jeg skyter jo folkene. Så leder vi. Nei, jeg leder med. Herregud da, faen eller? Der ja. Nei faen, så tok det han i da.
Nei, det er jo... Hei, du satt i hjørnet der. Hva i helvete er det med deg, camper? Sånn. Nei! Shit, kid. Little shit, kid. Nei, de satt seg fast inn. Oh my god, må han ha sånn her jævla drit! Faen, eller ass. Jeg skjønner ikke meg på sånn. Sånn. Nå skjer det. Nei, jeg skulle life deg, faen eller? Fuck you, da. Oh my baby Jesus, fuck. Nei da. Går ikke for å drepe meg. Sånn. Kan jo ta dere greia, eller? Jeg vil ikke ta det, den skal jeg. Helt på å drepe meg litt, ja. Der, ja. Det blir en still commentary, ja, som jeg sa i starten. Der. You got pwned. Nei, 25 da. Gjør så. Nei. Faen, hæ? Herregud, ass. Der er det da. Hostile will be up. Sånn. Sånn påner meg, folk. Nei, faen da. Sitte i hjørnet her. Snart slette, da. Nei, men faen da, kan du drite å sitte i det i fitte hjørnet ditt. Nei, kan jo drit å ha Guardian da, faen, eller? Må ha sånn drit, shit. Shit, fucking skid, man. What the fuck, man? Hvordan faen klarte det der? Det var bullshit, ass. Herregud, jeg skyter jo deg midt i fisken. Må dere stå og camp? Er det så artig da? Hva er så jævla artig med å stå og camp der? Fuck you, brosk. Nei, med satans guardian da, kan du drite i det? Det er så satans omsatt. Fy den faen meg helig da. Oh my god! Jeg blir så irritert på sånn der. Så for dem så... Herregud! Jeg får ut et jævla kill jo. Det er umulig. For dem er så... Helvete er det der for noe. Jævla faenskap. Nei. Så kjenner jeg satan-driten her som er helt unødvendig å ha med, tror jeg. Her da.
Sånn. 33 da, så det blir nok en video her, ja. Uansett om vi taper jævlig mye. Sånn da. 33 video. Jeg håper det går greit. 40 pluss, det er jævlig vanskelig for en som hater sniper og suger ball med det. Så 33 får gå. Selv om det er 40 pluss, men jeg vet at det ikke er fullstendig bra, men det er så å si umulig, i hvert fall for meg nå, og jeg har fått 40 pluss med sniper, så håper det går bra. Mikael Lysak sa, over og ut. Og Black Ops 2 Zombies, jeg har ikke gått inn for noe i hele tatt, og har ikke søkt på noe YouTube. Jeg er ikke sånn easter egg som bruker War Machine. Det er jeg ikke. Herregud, hva kan du drite i å bruke dere horene her? For jeg så på NGT, eller hva han har skjedd, det er så jævla hore.